Hei alle sammen, legger ut en enkel oppskrift på nambrød I dag. Den faktisk min favoritt. Det du gjør først at du tar en bolle med vann oppi, har I salt, gjær, så har du oppi kefir og halvparten av oljen. Rør det sammen. Jeg bruker hånd, du må gjerne bruke maskin. Så har jeg oppi vetemel og blander det. Så har jeg oppi mer vann om det trengs. Husk at deigen ikke skal være hard. Så lar du den hvile I 10 minutter før du tar resten av oljen og knar det godt sammen og elter det til en smidig deig. Så lar du heve det I 1-2 timer. Så tar du og lager små boller ut av det. Så lar du de bollene heve I cirka 10 minutters tid. Fordi det som skjer da, at da blir det såpass mykt at du kan lage eller forme nanbrød med hendene I stedet for å bruke kjevle. Jeg bruker tandoori for å lage nanbrød på, men du har muligheten til å bruke ovn også. Jeg føler det blir mye mer luftigere og myke når man bruker tandoori. Her ser du, den klar, tada!